Alright, så hei sammen folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Fredrik, eller Nora Vind, og i dag så tilbake på kanalen med en ganske spesiell video. Det er ikke ofte at jeg har sånne her videoer, men i dag så sitter jeg her med sommerfugler. Jeg sitter her med veldig spennende følelser inni magen min. For at jeg vet at det her er noe som kommer til å bli ganske bra, det her kommer til å bli ganske kult, og det her kommer til å bli ganske spennende og interessant for veldig mange av dere som er da veldig glad i spill generelt. På grunn av nattavisen av Blog.no, den presenterer spillmagasinet med Bernt Erik Sandnes i spissen, som driver gammel skrimmingkanal på YouTube, så den er det verdt å sjekke ut. På grunn av hovedsakelig så vekker spillindustrien. Alt blir større, alt blir bedre. Og alt det her blir ganske stort, og det her er noe som fremtiden kommer til å se ganske lyst på. Ideen bak det der spillmagasinet, det er å da bygge opp en sånn plattform for å vise alle spillsjangerer som er, som da vokser for år etter år. Det blir bare flere og flere norske som lager mye bedre filmer, spill, you name it, altså alt det der. Og det her er jo for alle sammen, som for eksempel som for bloggere, youtuberer, lesere, streamere, podcastere, og så videre, you name it. For spill, det er jo underholdende for absolutt alle sammen. Spill uten rolle hvilket tall du er. Ikke tall, men det blir vel år. Årstall, spill uten rolle hvilket årstall du er. Og det er på en måte litt sånn du skal da føle deg hjemme hos spillmagasinet. Uansett hvor gammel du er, så kan du finne all slags underholdning på denne spillmagasinet. For eksempel hvis du er glad i World of Warcraft, Counter-Strike, Zelda. Hvis du er veldig old school, liker å spille gamle spill, så kan du finne det. Fortsatt folk som spiller det selvfølgelig. Og det her er noe som kjenner til å bli ganske stort, noe som kjenner til å bli ganske bra, og jeg bare kjenner bare, det her gleder meg virkelig til. Så jeg må sette tusen takk for å stoppe videoen her. Dere får huske å sjekke ut spillmagasinet. Linket av det er selvfølgelig beskrivelsen, så det blir highlightet på videoen nå. Selvfølgelig. Så vil dere ha en riktig fantastisk dag videre. En riktig god dag videre. Så får dere sette en tommel opp. Dere får ta oss og kommentere. Så får dere abonner på min kanal. Og så snakkes vi i morgen med en ny video. Tommel opp da. Ha det bra.